Hei og hjertelig velkommen til Jakt-TV. I dag har jeg nok en, sånn en litt enkel plan. Du er ute på en liten kveldsøkt, sitter på jordet, det er så himla fint vær. Sol og mildt og godt, og da er det bare sitte ute. Se om det kan komme noe elg, eller noe rev, eller rådyr, eller et eller annet. Så det blir bare å kose seg, og så ser jeg som skjer.
Ja, da var den økta over. Det var jo en skikkelig trivelig opplevelse det. Sitte på jorda, og plutselig så bare renner det ut fire elg, hvorav en tvillingfyr og en flott okse, regner med det var en sekstager. Det var et kjempesyn, og rett etterpå var det vel da to rådyr helt inn i enden av jorda. Geit og et kje, som sikkert det har vi kikket på tidligere. Så det var jo en kjempekveld. Da er det vel på tide å komme seg hjem. Det begynner å bli sent. Men det er jo bare å følge med videre her. Da vil det ikke ta veldig lang tid før det kommer nye episoder. Takk for i dag.